Er du ny her? Ja. Skal jeg vise deg noe? Nå. Oi! Er det søsteren din? Hun er autistisk. Hvem er det du snakker med? Jeg snakker med noen som ikke er her. Mamma, hva gjør man hvis noen er slemme? Hva var det som skjedde egentlig? Vi lekte på nytt.